til Sverige. Jeg bor i Sverige. Ja, har du ikke hørt om meg? Nei, har ikke det. Så fint at jeg har en bror. Ja. Skal vi gå inn Ja, litt? ja, vi kan gå inn og snakke litt. Ja. Vi ses i morgen, da. Ja. Ja, du kan jo komme i morgen også. Det kan jeg. Ja, ha det. Ha det. Hei, broder. Hei. Hvordan går det? Nei, det går bra, men jeg har en gave til deg. Å, gave! Vil du se hva? Ja. Nei! Gå vekk med den dumme. Dette skal du få betalt for. For en deilig morgen. Freeze!